Iksen først. Ikke jeg må her så lenge. Og så skjære. Tenker jeg tar en shot hjemme hvis dere holder på med det. Player, player, player. Jesus, hvor? På vei opp fra tårna og nedover. På vei fra tårna og nedover? Hvor yep. Nedover? Blått armband. Motstari? Nei, dere løper forbi han. Er det han? Ja, men det er jo så jævlig dårlig forklart. Ja, er det han som løper nede der nå? Nei, jeg ser ikke. Han er det. Er det svart? Har noen av dere svart backpack? Ja, sirkler. Sorry, du har fått tårna ned mot torka. Ja, det er motsatt. Her er den her. Ja. Har du. Blått armband, ikke alene. Han har mosin med alt på. Hvem er han? Jeg tar den gjerne. Det er noe jævlig fort ting for sånt her, ja. Det verste jeg ser, han har jo spikret den store kulmen over. Hvor er han, Aaron? Velpe til deg, Magnus. Nice. Hvor er det, Aaron? Hemmelig. Ikke si det til noe. Da sier han, ja, Magnus, han hjelper deg jo. Åh, han har sekk også, ja, meg. Han vil ikke ha hjelp av han skal ha sånn bunighet, for at da løper han så mye fordere. Nei, jeg bytta nå, greit. Ah, ja, du gjorde det, ok. Men han har blått armen. Ja. Jeg plukker med litt mat, ja. Ja, jeg tatt en del mat. Ja, jo. Og så... Stikker! Tilbake igjen mot Vakua, ut av muren. Til venstre. Så han løp fra Gorka mot tårna, ikke sant? Fra tårna mot Gorka. Han løp ned mot oss? Ja. Så skal vi på utsida mot Gorka, sier jeg nå.